Når du ble sammen med Per Sandberg, hadde du trodd at du måtte komme til å måtte brette ut livshistorien din på den måten som du gjør i boka nå? Nei, det trodde jeg ikke på det i hele tatt. I 2008, da jeg ble sendt ut av Norge og Innlandet igjen, da var det mye om meg i norske aviser, og da var det veldig tøft for meg, og jeg tenkte at nå er jeg ferdig å fortelle om min historie i norske aviser og sånt, men det har jo vært tøft at jeg måtte skrive om min livshistorie på nytt igjen. Du flykta fra Iran for å unngå tvangsekteskap. Hvordan er forholdet til familien din i Iran nå? Forholdet med mine søstre og brødrene mine, niese og neve, alltid har vært bra, selv om jeg flykta fra i 2006. Men med resten av familien fortsatt er ikke akkurat det jeg ønsker, men viktigste er for meg mine søsken og... Dere har vært ganske åpne om hvilke forretningsplaner dere har fremover, men hvilke planer har dere på privaten? Ja. Det er privat. Privat skal være privat. Ingen planer om ekteskap? Er juridisk gift da. Han er jo gift enda. Så vi forholder oss til loven, tenker jeg. Det kan vi ta senere. Hva med barn? Jeg ønsker det, men... Er du klar for flere barn, Per Sandberg? Du får tid å vise hva som skjer. Og så vil jeg gjerne stille et par spørsmål om denne karantenen også. Den er jo aktuell. Du har sagt at du mener at du ikke brøt karantenen med de møtene du har hatt. Og i vedtaket fra karantenenemnda så står det at du ikke har lov til å ha møte på vegne av eget selskap eller andre selskaper. Hvordan mener du likevel at karantenen ikke er brutt? Ja, men karantenen gjelder jo på de saksområdene som berører det jeg jobber med, som fiskeriminister eller noe som er relatert til regjeringen. Det som vi har gjort nå på den studieturen vi har vært, gjelder helt andre områder som hverken denne regjeringen eller tidligere regjeringen i Norge har jobbet med, eller det norske stortinget har jobbet med. Så jeg har ikke vært i berøring med disse forretningsområdene som vi har hatt som relasjon i forhold til Iran med noe tidligere. Så er det jo ikke sånn at jeg har brukt min kunnskap til å dosere ut i Iran, eller? Vi har sittet på andre siden av bordet og mottatt kunnskap om ulike strukturer, forvaltning og slike ting i Iran, som i utgangspunktet er komplisert. Men bare det å kjøpe og bygge en leilighet i Iran er komplisert. Bare for å gjøre det enkelt. Så du planlegger å skaffe en leilighet i Iran? Nå ga jeg deg litt sånn, ikke sant? Men det var et eksempel på komplisert det. Og jeg har ikke sittet som fiskeriminister og diskutert leiligheter eller byggeprosjekter eller byggetillatelser i Iran i hele tatt. Men stemmer det ikke at dere også hadde møter med fiskerinæringen i Iran? Det er også komplisert. Fiskelaget i Iran er altså ikke det samme som fiskelaget i Norge, tror jeg på det. Jeg har ikke sittet i møte med fiskerinæringen i Iran og dosert ut av noe som jeg som fiskeriminister har gjort, eller noen planer som denne regjeringen har i forhold til fiskeri og havbruk. Ingenting. Er mottatt kunnskap fra næringen, ikke bare fiskerinæringen, det skal du tro meg på. Og fiskerinæringen i Iran er ikke liksom fiskerinæringen i Norge. Men det vi har suttet på andre siden av bordet, så har vi mottatt kunnskap om ulike forretningsområder.